God morgen, eller... Det er dritfint vær i dag, og hele denne uka er sånn vær. Så jeg prøver liksom å komme meg litt ut her og der. Men jeg begynner å lage med en smoothie. Denne her er helt sånn... Sykt god. Det er banan, blåbær, spinat og sånn havre sjokolademelk. Så tar jeg liksom det som væske. I dag så skal jeg faktisk på et event, så vi kan bare holde på i leiligheten til klokka 2:30 cirka. Men vi skal vaske stoler, vi skal prøve å få TV-en til å bare liksom fungere helt. Jeg skal henge opp litt ting i skap. Ja, og det er det vi tenker vi liksom satser på å få til i dag. Så det. Da er vi i leiligheten, og som dere ser så har vi blitt kvitt veldig mye papp. Det var bare papp og papir og masse ting oppå her. Og her nå er det også ganske tomt. Her er det jo en puff som skal byttes, for den kom møkkete. Ellers er det vel, ja, lampa er der, men ellers er det ingen sånn pappesker. Her er bordet. Stoler, de skal vi jo vaske i dag. Se nå. Se nå. What you doing? Vaske stoler. Det var disse stolene vi kjøpte på Finn. De hører meg sikkert ikke. Vi ser på ski. Så vi må bare få disse her igjen, men se så fint det er. Look at the table. And look at this table. And we're making pizza. Ja, vi varmer opp det vi har på 2 dager siden. Ja. Det blir litt sånn. Akkurat nå driver vi bare og pakker ut. Yeah. Venter på litt ting og tang som skal komme. Ja. Det ble en bra start på dagen. Jeg visste at vi skulle få sofa-levering i dag, men i går kvelden når vi la, så hadde vi ikke fått vite når den skulle komme. Og så våkne jeg i dag til melding, klokka var det 8:30, at... Den er på vei, og at den egentlig skal være mellom 10:30 og 11:30, men den er der før, så vi må bare kjøre bort og rydde klar plass til at vi skal få en sofa inn der. Det er sikkert noen pappesker bare, ikke noen sånne store greier, men det er jo greit å gjøre. Eller jeg filmet ikke at jeg var i leiligheten i går, jeg var der med mamma og pappa og sånt, og vi tok egentlig bare å pakke ut litt. Pakket litt mer, og ja, vi planla hvor vi skal feste lampa i taket, og målte litt størrelse for tepper og sånt, så det var liksom ikke noe spes. Men nå får vi sofaen, woho! Og den har jeg gledet meg til å vise dere! Så, vi har fått en sofa nå. Da var sofaen inne. Sånn her ser den ut. Happy? Er du happy? Er du happy? Ja. Er du? Jeg er happy. Hei, da er jo sofaen inne. Hvor er Tare? Jeg trodde du var der, ja. Sofaen er inne. Bra jobba. Vi har egentlig bare liksom satt den inn, slappet litt, prøvd å få vaskemaskinen, eller oppvasken til å fungere. Får det ikke til. Så vi valgte heller å impregnere sofaen. Og så må vi lufte imens, og derfor det er helt åpent her. Så skal vi gå en tur imens. Den er tørket i den cirka 90 minutter.
Så da skal vi... Det lukter her da. Ja, så vi må få litt frisk luft, tenkte vi, og ikke være her inne når det sånn... gass her, for sånn det. Så, let's go for a walk. Er du fornøyd? Mhm. Ja? Se på lampen hengt opp. Kjøpt på Finn. Første natt i leiligheten. Vi spiser suppe. Se på TV. Vi flyttet over, eller vi bestemte oss for å flytte inn på en søndag. Da ikke noen butikker åpne, så vi fikk faktisk suppe av mamma og pappa og litt brød. Så vi skal nyte det. Før vi tar kvelden, og det fortsatt flyttekaos her, skal vi se. Men ting begynner å falle på plass. Her senga, baby sengetøy. Vi skal kjøpe ny dyne og pute til Tarjei i morgen. Og så skal vi kjøpe laken som faktisk passer på madrassen. Ja. Back home! Nå skal jeg på trening. The Fit. Det jeg står og vurderer nå er hvordan farger vi skal ha på gardiner. For nå har vi bare sånn solskjerm, men den ikke helt liksom tett. Spørsmålet fordi jeg synes til den blå fargen på veggen, ser den ikke så godt nå, så synes jeg at det passer veldig godt med rosa. Men... veggene der, har du å si, eller skakorene der, beige. Så jeg vet ikke om jeg skal kjøre beige eller rosa. It's really, really hard. Dette rommet det som begynner å ta mest form, som jeg liker veldig godt. Fått opp monsteren min, vet ikke hvor den skal plasseres. Jeg kjøpte en ny pute i dag. Den der, som var veldig fin. Jeg ville jo ha litt mer farger inn, jeg tenkte å få inn litt flere puter med farger på. Vi mangler teppe. Den må vi finne. Den der skal jeg bytte ut med en ekte plante, og ikke en fake.